Rorate celine super et nobis plontiosum. Aperiatur terra et germinet salvatorem. Verset Rorate Celi gjentar vi mange ganger i løpet av advent, og i flere av våre kirker er det skikk å ha egne Rorate-messer. Verbet Rorate er avledet av et latinsk substantiv ros, som betyr morgendugg. Så vi nedkaller Kristus som morgenduggen på en uttørret jord. Vi som bor i et land med så mye naturlig fuktighet, kan knapt forestille oss hva duggen betyr i et ørkenlandskap. Men vi vet at jordsmonnet ikke bærer frukt på egen hånd, at det trenger næring og vann. I dag, fjerde søndag i advent, minnes vi at Kristus er kommet til vårt jordsmonn for å gjøre det fruktbart. At han er blitt menneske ikke på en idealisert måte, men at han er gått inn i vår menneskenatur, deres og min, sånn som vi kjenner den. Det er et stort og gledesrikt mysterium. Signet advent og god jul! Nå tenner vi det fjerde lys, og natten blir til dag. Vi venter nå på Frelseren for alle folkeslag.